vi lar en gris få lov til å være gris, da, også på sine premisser. Og så er det noe med hele konseptet Grøstad, det er jo skrudd sammen sånn at grisen skal leve et naturlig liv. Det skal ha et godt liv fra fødsel til slakt. Det er liksom filosofien. Og det er den rolige biten, altså det at bonden er rolig. Når du skal sanke inn grisen til slakt, ting går rolig for seg. Da tar man en kopp kaffe og venter til den kommer ruslende. Kan du fortelle litt mer om hva slags forhold de lever under her? For de vandrer mye fritt rundt ute, og hvor er det de bor og sover, og hva slags mat er det de får? De sover og bor i disse hyttene dere ser bak her. De har masse halm med, og der bor de jo sommer som vinter. Akkurat disse små hyttene, det er fødehytter. Og så er det neppa her sånn, så har vi en litt større hytte som slaktegrisen bor i, når den blir litt større. Og så liker de å ligge ute i halmen, da, som man ser her sånn, og det gjør de sommer som vinter også. En gris har ikke svettekjertler, så egentlig så er det jo nesten verre om sommeren når det blir for varmt enn om vinteren. Det har vært sterke reaksjoner etter NRK sin dokumentaravsløring om griseprodusenter. Hva var din umiddelbare tanke når du så denne dokumentaren? Jeg ble først og fremst sint når jeg så det, fordi for meg så blir det helt uaktuelt at vi skal ha så useriøse aktører i svinebransjen. En normal vanlig svineprodusent, sånn som jeg kjenner de, driver ikke sånn. Vi kan ikke ha svineprodusenter som utøver notorisk vold på grisen. Og det var såpass mye alvorlige hendelser og alvorlige brudd på regelverket på den, så man sitter med vantro og sjokk. Nei, det var egentlig mange negative følelser. Jeg ble sint, lei meg. Mye av det som ble filmet orket jeg rett og slett ikke å se på engang. Jeg måtte snu meg bort. Hva tenker du konsekvensen for bønder som bryter regelverket på den måten burde være? Nei, det må være å ikke få lov å drive med dyr, rett og slett. Få forbud mot å drive med dyr. Her så er dere veldig opptatt av at ting skal skje på grisens premisser, at de skal ha et fint liv. Hvordan kan du legge merke til å se på grisene at de har det bra og glade? Nei, hvis du kikker litt rundt deg selv her, så tror jeg det er ganske lett å se. Med krøll på halen, og de gjør egentlig akkurat det de har lyst til når de har lyst. De bestemmer sin egen døgnrytme. De spiser når de har lyst, og sover når de har lyst, og graver i jorda når de har lyst, og bader i gjørma på sommeren når det er varmt, og ja, lever et så naturlig liv som mulig. Så er det egentlig hele konseptet bygget opp rundt, at grisen skal ha et så naturlig liv som mulig fra fødsel til den er slaktet.